så kommer det oppdatert statistikk på vannfyllingen i alle fem strømregioner i Norge. Mm. Så kommer det hvor mye vann det i hvert magasin. Og da kommer det også en sånn ukerapport. Og sånn har det vært i årevis. I uke 29 så blir det plutselig en sak at det står at total eksport fra det sørlige Norge, den på 1,8 terawattimer. Det jo 1,8 milliarder kilowattimer det. Det samlede eksporten i Norge, den på 6,7 terawattimer. Mm. Og da kan du si, er det bare 1,8 av de 6,7 som fra Sør-Norge? Mm. Ja, men da er det jo ikke så farlig med de utenlandskablene. Det vil du tenke når du hører det. 1,8 terawattimer fra Sør-Norge, og så blir det til og med argumentert. Senest på mandag, når han Almli står på Dagsnytt 18 i debatt med Trond Giske, og sier det at nei, her Giske tar det feil, det er ikke utlandskablene, eksporten fra Sør-Norge er jo bare 1,8 terawattimer. Men det er ikke det NVE skriver. Det NVE skriver, de skriver totalt forbruk og total produksjon i det sørlige Norge. Så tar de to tallene der fra hverandre, og så får de tallet 1,8. Og så sier de at det er nettoeksporten. Men sannheten er jo at det har gått i Tysklandskabelen, så har det gått ca. 2,4 terawattimer. I Englandskabelen ca. 2,3 terawattimer. Og i Danmarkskabelen ca. 1, og i Nederlandskabelen ca. 1. Det er 5,7 terawattimer kraft som har gått ifra det sørlige Norge. Altså egentlig er det da NO2, altså Sør-Vest-Norge, Kristiansand, ut til det europeiske kontinentet. Det er sannheten. Men vi har jo også fått kraft nord igjen, nordfra. Deler det via Sverige. Mm. Og det betyr jo at det ikke er vår egen kraft og alt sammen som vi har sendt ut. Det kommer noen av det kommer også nordfra. Men det forstyrrer jo ikke det faktum at i utlandskablene så har det gått 5,7, og i de to nye, til England og Danmark, det med de høyeste strømprisene, Tyskland og England, der har det gått 4,7. Altså veldig, veldig stort tall har de har gått til. Hvordan kan det være sånn? Hvor er det de regnestykket de kom fram til 1,8? Altså, hvordan står det inne for det da? Det de bare sier, for du sier at det produksjon i Sør-Norge, hele Sør-Norge, og da tar de NO2, Kristiansand, NO1, Oslo, og NO5, Bergen, Vestland, Østland, Sør-Vest. Mm. Produksjonen der, så får de et tall, så mye ble produsert, og så mye ble forbrukt i vår region. Da er det pluss minus, og så får du et tall, og det tallet du får da er 1,8. Ja. Men han viser nøyaktig, sant? Det er jo veldig lett å se, og selvfølgelig burde jo NVE bare skrive det. Og de skriver det også i denne her, i den siste i uke 31, så skriver de også på den der nettsiden der du finner, sånn her kan du laste ned hele rapporten, så skriver de det, at nettoeksport er sånn, vi har gjort sånn. Men sånn det ser ut i den tabellen, og sånn som det blir brukt, så er det 1,8. Og okay, det er jo sant, vi kan alltid argumentere hva som faktisk skjer, men det er alltid vanskelig å argumentere hva som er motivet for at de gjør som de gjør. Mm. Men det er, sier det sånn, at netto eksporten fra sørlige Norge er kun 1,8, gi inntrykk av at det tallet er lavere enn det er. Det tjener to funksjoner. En, det tjener at folk blir forledet til å tro at det ikke er noe problem med utlandskablene. Og to, det forleder folk til å tro at det er nødvendig med mer kabler fra nord til sør. Mm. Sånn at mer kabler skal komme, sånn at mer kraft fra nord skal komme sør igjen. Mm. Og det også er skummelt, altså et land som du, altså vi er jo et demokrati, opplyst samfunn. Og det også er jo, altså når du tar det, hva som er årsaken, da, at det er den vestlige verden med Europa og Nord-Amerika, altså klarer seg bedre da enn resten av verden, til tross for at man ikke spesielt, det er ikke mange spesielt mange folk her, og det er heller ikke spesielt mye ressurser her. Allikevel så kan du bare se på, liksom, se på tallene at her er det mer velstand, mer, altså det er bedre å bo her. Mm. Det er jo den markedsøkonomien, litt forklaring, og du har også denne her demokratiske systemet, der du ikke holder stemmer ute, der du har en reell, konstruktiv debatt,
og ikke alltid debatt bare for å vinne og knuse med meningsmotstanderne, men også for å finne da, fram til beste forståelse av den faktiske situasjonen. Altså best grunnlag da, til å gjøre rett vurdering. Nå i energipolitikken, så blir det den diskusjonen der, hva er den reelle situasjonen, og hva er det best å gjøre, den blir forkludret med det som er best, altså du kan kalle det desinformasjon og villedende informasjon. Mm. Altså, jeg kan ikke kalle, du har ikke dekning for å si at det bevisst villedende, men det fungerer villedende. Det skrevet på en måte som villedende, og det blir brukt villedende. Og det akkurat som en hundefløyt, at du har the usual suspects bruker akkurat den informasjonen. Jeg kan ta et eksempel som også fra samme rapport, uke 31. Mm. Folk kan bare gå inn på nett og laste ned selv. Der står det plutselig, altså, det, altså jeg jobber jo veldig for å finne frem til alle disse tallene her. Mm. For å altså komme, sant? Med, det jo, altså når du kommer sånn utenifra, sånn som jeg, så kjemper du jo i motbakke da for oss. Altså, jeg argumenterer jo for at Norges vassdrag og energidirektorat tar feil, og jeg har rett, du må høre på meg. Mm-hmm. Da må jeg ha veldig gode, jeg får ikke noe gratis i den kampen der. Mm. Så jeg er på jakt i detalj. Og det er notorisk vanskelig, et problem i seg selv, notorisk vanskelig å finne ut hvor mye tilsiget i, no, altså i de ulike fem strømregionene. For kun tallet for alle fem sammenlagt. Det kan vi finne, det er lett tilgjengelig. Men for hver av regionene så er det en jobb, altså. Men begrunner du det med at det er sånn sikkerhets, nasjonal sikkerhet eller noe sånt, eller? Det finnes ingen grunn til å si det. Selvfølgelig skulle det vært åpent og lett tilgjengelig. Men i den uke 35, i 31. Mm. Plutselig så står det en flott, flott tabell med no 1, no 2, no 3, no 4, no 5. Ja. Hver av de fem regionene forventer tilsig inneværende uke sammenlignet med normalt gjennomsnitt for den uka. Og det blir da for uke 32 den uka vi er inne i nå. Og der står det forventet tilsig i no 1 Oslo 46, og i no 2 Sør-Vest 51. Altså det, i Oslo og Kristiansand så er det 46-51% av det normale tilsegget for uke 32. Og så står det i nord 4 Tromsø 146%. Ja. Så får de da, når du bare ser den tabellen, så ser de, ja, men himmel og hav, det er jo mye større tilsig i nord enn i sør. Det er ikke rart at de har strømkrise i sør, for det er jo så lav tilsig. Mm. Men så ser du at det er jo ikke faktiske tall. Det er værmeldingen. Det er forventningen i den uka som kommer. Det er langtidsvarslet. Der er det langtidsvarslet fra da onsdag uka som var, til den som kommer nå, eller fra mandag da, uka som var, og til søndag som var. Mm. Der skal det være 146% mer regn enn det var i uke 32 i forrige uke. Akkurat, ja. Og hvorfor i all verden setter NVE opp den? Når du har folk som er ok, hvor mye har tilsiget vært i noe to der Sør-Vest-Norge? Mm. Sånn, du har Agder Energi, kjempeforretningsinteresse i dette her. Går ut i Dagens Næringsliv og sier at de har hatt den tørreste våren på 140 år. Ok, dette må vi sjekke. Hvor finner vi tallene? Mm. Nei, veldig, veldig vanskelig å finne de tallene. Okay. Veldig vanskelig å finne de tallene. Og plutselig så får du et tall. Noe to 51% av det som er vanlig. Men det er jo ikke av en faktisk situasjon, det er værmeldingen. Og alle som ser på kan gå inn og sjekke selv, uke 31, rapporten. Ja. Det, så når det er sånn... Men vil du si at de manipulerer tallene da? Eller at de... Tallene er jo korrekt, for det er jo forventet... Manipulerer fremstillingen, eller? Ja, de fremstiller det på en måte... som gjør at som inviterer da til å bli misforstått, og den måten de inviterer på, den er tendensiøs, for det er alltid sånn at med å lese, ta et kjært blikk og ikke se bak tallene, så blir du, får du lyst til å tro at ja, nei, det er kjempebra om vi har kabler til utlandet, og vi trenger mer kabler i innlandet, og det er nødvendig å bygge ut mer kraft som er vindkraft. Akkurat, ja. Så da kan man konkludere med det. Men hva er det? Så dette her, er det det, altså prøver de på noen slags måte å dekke over at magasinene er helt skrapet, og at de... vil kommunen at de ikke har holdt igjen... Hva de prøver på, vet du, det er sant, med, jeg er jo historiker, sant? Du kan si hva...
Du kan si mye hva folk har gjort og hva som har skjedd, men det alltid vanskelig å si hva folk egentlig prøvde på. Men altså det jo helt, helt klart at vi har et skikkelig, altså de som har ansvar har et skikkelig forklaringsproblem. Når du har en region som nå en, som har, altså vi har jo mer vannkraft i nå altså i Nord 2 i Sør-Vest-Norge, og det en kjemperegion i der, det Telemark, det Agder, det Rogaland, det fjell og det regn, Sunnhordland også med det, Røldal med der. Det kolossale mengder kraft, det mer vannkraft i den regionen enn det kraft i hele Finland. Ja. Ja, er der. Og vi som bor her vet at her regner det kolossalt, og vi har fjell. Mm. Så hvordan i all verden har de da klart og tømme magasinene. Vi sier, altså det har gått så mange tarvatt gjennom de kablene. De tarvattene der, de kunne ligge låge i magasinet. Nå ligger vi ligger i sånn 8,5 tarvattimer opp til medianen. 5,7 av de har gått til kontinentet. Men vil du si at med kraftprodusentene da, altså, tror du med vel vitende om at dette her kommer til å bli et helvete? Altså, fordi altså, de vet jo da også hva som står på spill, og så gjør ikke regjeringen noe med det? Jeg tror, for kraftprodusentene, det er også det er vanskelig å vite, altså. Men det er virkelig grunn å spørre hva i all verden er det for eksempel Statkraft driver med som et helt offentlig selskap. Helt et offentlig selskap som holder på denne måten her. Og har jo ansvar da, for å forsyne at det norske folket har strøm, industri og husholdninger får strøm og til en pris som de kan leve med. Og som er så... Altså Statkraft, altså folk, når man sier Statkraft så må folk huske eller vite ved klare at Statkraft er jo egentlig så er jo det en del av Norges vassdrag- og energidirektorat. Akkurat. Det, på 80-tallet, sant? Det var på 80-tallet det ble skilt ut, Statkraft og statene ble skilt ut fra Norges vassdrag- og energidirektorat, NVE, ble skilt ut som det som heter statlige foretak. Og det blir aksjeselskap. Og det er jo da med liberaliseringen av energiloven 1991, så er de da ikke en del av Norges vassdrag- og energidirektorat, men de blir jo da selvstendige foretak med aksje som aksjeselskap, med også da aksjeselskapets bedriftsoppgave med å tjene mest mulig penger til eierne. Og når det da skjer med liberaliseringen av energiloven, og du gir da Statkraft og staten til insentiv, ok, prøv så godt du kan tjene mest mulig penger, så har det gått 30 år, og så har den muligheten som det er å tjene penger i strømsalg, den har ja, det kan full dekning for å si at det har gått galt. Det er grunn også til å si at det er mistanker om at den har trukket til seg krefter som nok er mer interessert i pengene her enn i forsyningssikkerheten. Åpenbart. Ja, ganske sant. Det er ganske... For hvis du tenker deg om, du kan se på utviklingen av samfunnet, så kan du se at altså, vi vokste opp på 80-tallet, 90-tallet, da eide jo ting. Kjøpte en ting, og så hadde vi den. Kjøpte en CD-plade, og så hadde vi den i. Hadde vi den CD-plade der. Nå er det veldig, veldig mye mer at det er abonnement. Kredit. Ja, som du abonnerer på. Ja, du abonnerer på musikk, på film, på alt. Du abonnerer på alt. Betaler en gang i måneden, det er jo bra for produsenten, sikker inntekt. Hvordan er strømsalg, hva er det da? Det er jo et abonnement som blir omsatt av hver eneste person og hver eneste bedrift, hvert eneste sekund, hele året, alle år. Får du en hånd inn i den businessen der, så er det gigantiske, gigantiske beløp. Og her er det også en ting, sant, hvor tid det er. Produksjonen, kraftproduksjonen, det måles i gigawattimer. Kraftbehovet, det måles i terawattimer. En gigawattime, det er 1 million kilowattimer. En terawattime, 1 milliard kilowattimer. Så behovet er i milliarder. Produksjonen, den er i millioner. Så det betyr da at når du da skrur behovet opp, og det er jo akkurat det som skjer, behovet blir jo skrudd opp i og med at Norge ikke bare skal forsyne Norge, men det skal også forsyne Europa. Og Europa har også en dysfunksjonell energipolitikk. Så du skal forsyne et Europa som skal fase ut den kraften som gir kraft.
Det skal du gjøre, og så skal vi samtidig vi skal elektrifisere sokkel, vi skal elektrifisere bilpark, vi skal elektrifisere petrokemi, vi skal bygge datacenter, vi skal bygge batterifabrikker, sant? Mm. Det milliarder på milliarder på milliarder på milliarder nytt behov, sant? Øke milliarder og så kan du bygge noen sånn vindkraft det du har, det gigawatt